Ja da. Fy faen, det er bra, ass. Nei, ikke jeg har folk ute. Nei, det er så rampa. Med disse i øynene. Nei. Det er sant, da. Det er litt frekt, da, men... Jeg bryr meg ikke. Nei. Det er også sant, da. Sheesh! Sheesh! Ja, men hva skal vi da? Du må... Skal vi på Toys R Us? Toys R Us er lagt ned. Skal vi se på kostym? Vi skal se på kostymer, ja. Til... Halloween. Halloween! Hva var det du kalt det, sa? Det jeg sa på meg. Du sa noe, hva? Nei, jeg sa ingenting. Jeg var bare sjokkere på hva du kalt det. Slappet? Det er sikkert, da. Hvis du skal bytte med en, eller... Den flyter sikkert, da. Men tror du den kjenner fortsatt på 10 og 11 meter? Det vet jeg ikke. Det er jo trykket, da, sikkert, men... Nei, det er jo trykket under vann. Det er jo ikke nødvendigvis at den bare ikke orker å svømme mer enn 10 meter. GoPro'en skal jo ikke svømme noe av. Jeg tror ikke den har tenkt å svømme. Fy faen. Du har svømmet her. Ja, svømmet her. Ja, da faen! Ikke på fredag? Ja, på fredag. Hvem det? Du har party på fredag. Hvem har party? Du er smegman! Jeg har ikke party på fredag. Du har party på fredag, bro. Ah! Det er litt skjønt. Kanskje du kan lukke en øya? Ja, da. Så jævlig mørkt. Superlys, da. Nå må jeg telle på en dag. Lyset har gjort absolutt ingenting. Det er ulovlig med lyset i bilen, da. Det er faktisk ikke ulovlig med lyset. Jeg har grodd en legghår nå. Her? Ja, faktisk. Han har fortsatt en liten strek, den også. Jeg har ikke det. Jævlig, jeg faen ikke. Hvordan går det med bakhodet? Du har bare strek på det her, du. Nei, jeg har ikke det lenger. Hvordan går det med bakhodet ditt, Andres? Nei, jeg klippet meg jo med en gang, jeg. Nei, hva faen? Ja, jeg klippet meg med en gang. Skjeva hodet, skjeva rumpa. Det klør ikke så sykt, jeg. Nei, jeg klør ikke. Faen, med piping, da. Nei. Jeg gikk over den der. Skal du ta den rundt? Skal vi rope? Vi stemmer. Hæ? Skal vi rope? Skal vi rope? Ikke kjør da, bare stå i. Skal vi rope? Skal vi rope? Skal vi rope? Nei, det er skikke. Jeg kan ikke si det, Rudi. Ikke si det, bro. Hva sa han? Det er en garander på kors. Bare ikke si det. Ikke si det, bro. Nå var det faktisk litt bra lys her, da. Nei, det var for Golden Hour. Det er Golden Shower. Det er ikke Golden Shower, og det er ikke Golden Hour. Det er det, da. Golden Shower. Det reagerte ikke litt i gang. Ja, det er Golden Shower. Det blir Golden Shower på den, da. Yes. Anders skal alle ha skløtt. Blødt flagget. Nei, takk. Momsøk. Ok, ja. Filme alt, ass. Du må filme sånn. Du må lukke døren og sånt. Åja, ok. Lukk døren på nytt, da. Ok. Nei, de tror vi er kjendiser. Det er jævlig sjukt. Vi er jo kjendiser. Ja, akkurat. Vi har sånn 2000 mantelige listener, sant? Nei. Paper House? Nei, hva er det jeg ser inn? Det er jo pop-viruset! Skje. Hva vil du være? Hvorfor er det du så gir deg på det?
Jeanette? Ja. Eller? Virke? Eller? Jeanette! Hvis du ser det som det... Jeanette. Greia, jeg har vurdert det. Jeg har fått spørre, det er menneskelig alt. Nei, trenger ikke å bytte tenger. Helt skal det. Nei, trenger ikke. Kaboom! Women! Women! Kaboom! Tror den er... Vlog da, kjør driten da. Den er kjempe dritt. Kan vi si det, ja? Min! Nei. Honey, how are you shitting? Jeg trenger ikke å skyte av Rubens. Kommer du å skyte av det vinner? Det er dårlig fordi du er i... Hvorfor kan du skyte av det vinner? Det var ikke et spørsmål, jeg skulle svare på det. Det var dritt sur. Her kan fjerne seg, eller? Du faen med bilen, jeg! Jeg ligger ryggen der bort. Jævlig fint her, ass. Det er en runde tid tilbake. Dere må holde på igjen, dere. Nei. A. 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 Jeg har ikke. A. Hva? Hvorfor er det sånn? Da var jeg. Skamma av hundingen da. Vi satt opp bommer senere. Jeg ga beskjed om at det tror jeg. Blom er helvete. Hva sa du da? Blom. Ja, vi har skrevet en feil. Hva sa du to med ditt her? Ødland! Det var en bra handletur. Ha det. Ha det da, dyra. Ha det. Ha det. Ja, like måte. Det var trivelig. Du må gjøre det med deg, du er en sånn. Det ble en forsikring. Prøve å redigere videoen. Men har aldri gjort noe sånt her før. Og det er... Litt tidlig på morgenen, men i hvert fall legge igjen en kommentar hvis det er noe forbedring, som det i hvert fall er. Så får dere ha en fin dag videre i hvert fall.